Hei, Knut. Vi fikk da melding om et ganske alvorlig straffet forhold. Der noen hadde observert en palle som lå midt i veien i Haugesund sentrum. Ja vel, Knut. Det ligger nå altså en palle midt i gata. Hvordan vil du angripe den problemet? Taktisk. Taktisk. Hvis du kommer på andre siden, så kan jeg gå inn for. Så jeg tar diagonalen herfra. Da jeg får melding om den perlen, så blir jeg litt usikker på hva det innebærer av risiko for oss. Vi planlegger bil, hvordan vi skal håndtere den perlen. Objektet er rett i forkant av bilen i alle fall. Stanse et stykke fra den, og Knut viser handlekraft og mot og springer ut og griper fatt i den perlen vi har om. Og setter den opp på fortøvet sammen med en del andre perler, og han gir perlen et påling om at der blir han. Og der ble perlen den kvelden. Så var det med den saken. Det synes jeg var veldig, veldig bra jobber, Knut. OPS, det er et oppdrag løst, det. Hæ? Et oppdrag løst. Ja da, det er et godt innsats. Vi synes dette er et skoleboke-eksempel på hvordan politioppdrag skal løses.